Her er vi på en næringsfattig, eller såkalt oligotrof myr. Den får noe næring fra områdene rundt, men i og med at de er såpass grinn og næringsfattig i seg selv, så blir også vegetasjon på myra veldig fattig. Det er ganske få arter her. Det er litt lyng, og det er diverse gressvekster. Og på de litt mer tørrere partiene så kan det dukke opp små furutre og andre busker. Det er mange torvmosearter på en sånn myr som det her. Og torvmosene, de hører med i den divisjonen som vi kaller bladmose. Dette er en egen undergruppe. En slekt som heter for sphagnum. Og de vokser i toppen og råtner gradvis ned fra bunnen. Men i og med at det er så lite oksygen tilgjengelig nede i myra, det er anaerobe forhold, så går ikke den forråtnelsesprosessen blir ikke helt ferdig. Så det bygger danner seg et torvlag. Det kan ta rundt 1000 år å lage til 1 meter torv. Torvmosene har en veldig stor kapasitet til å suge opp vann fra omgivelsene rundt seg, så når de er tørr, så kan de faktisk suge opp 20 ganger sin egen vekt i vann. Så det kan være med på, torvmyr kan på den måten være med på å hindre flom og fungere sånn som en vannregulator. På den myra her så finner vi ganske mye av den busken her som heter for pors. Det er den eneste arten her i landet i porsfamilien. Det er en relativt låg busk, den blir sjelden over 1 meter høy. Og den er sterkt aromatisk på grunn av harpikskjertler i bladet. Hvis man gnir på et blad, så kan du kjenne en ganske karakteristisk lukt. Nå er vi langt ute i oktober, men midt på sommeren på en solrik dag, så er det sånn at du kjenner lukta av pors på lang avstand. Den har ganske karakteristiske blad, de smalner sånn jevnt nedover mot basis, og er litt grovtannet i spissen. Porsen har vært brukt medisinsk, og den har også vært brukt som smakstilsetting, både til mat og drikke. Den har vært brukt som insektsmiddel. En av grunnene til at porsen klarer seg såpass bra på en sånn næringsfattig myr, er at den har et samliv med mikroorganismer i rotknoller i røtteren. En soppslekt som heter for franke, som binder nitrogenet direkte fra lufta. Så på den måten så greier da porsen å skaffe seg ekstra næring. En annen måte å skaffe seg ekstra næring på en sånn næringsfattig myr, finner vi hos slekten soldogg. De er faktisk kjøttetende planter, en av de få slektene med kjøttetende planter som vi har i Norge. Bladene er borte nå, det er dem som er mest fascinerende. Det som er igjen her er bare fruktstand. Men bladene er dekt av klissete kjertelhår, som gjør at insekter som lander på dem, de fastner. Og i tillegg så skiller planten ut ved hjelp av annen type hår, enzymer som gradvis løser opp insekter. Og på den måten så kan planten nyttiggjøre seg den næringen. Vi finner et par representanter for lyngfamilien her på myra. Lyngfamilien den hører med i det man kan kalle klasse ekte tofrøblad. Her har vi hvitlyng. Den er vintergrønn. Smale blad, de er grønn på oversida og hvit på undersida. Og noe som er karakteristisk for mange arter av den familien her er at bladkanten er litt innrullet på undersida. En annen representant for lyngfamilien finner vi her. En krypende sak i slekta tranebær. Og den arten her, den heter småtranebær. Myra her er full av gresslignende vekster. Og dem finner vi i tre forskjellige familier hos de enfrøblade blomsterplantene. Den ene familien er starrfamilien. De er kjennetegnet ved at de ofte har trekantet stengel og mangler leddknuter. En annen familie er gressfamilien. Den har oftest runde stengler, og den har veldig tydelige leddknuter. Og strået er ofte innhårt. Den siste familien er sivfamilien. Den har også gjerne runde stengler og mangler leddknuter, og er heller ikke innhold sånn som grassfamilien er. Hvis man studerer en sånn liten blomst i sivfamilien litt nøye, så kan man se at den er bygd opp på akkurat samme måte som en fargesprakende flott tulipan eller lilje.
Den er bare veldig redusert og har ikke noe spesielle farger eller noe sånt.